denne kanoten. Og vi spiller nå Minecraft. I dag skal vi kose oss litt. Åh, jeg glemte ikke å bruke den. Åh, da er det ingen svar. Hvem er det som glemmer det, vet du? Det er ingen som glemmer det. Bare jeg nå. Og glemte det bare litt, vet du. Jeg vil si det til noen. I dag skal vi drepe masse, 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 masse dyr. Oi! Hold da! Og det! Og husk om du hva jeg sa i første episode. Da jeg skulle skyte en sau eller en ku i rumpa. Da vi skulle løpe. Her. Nå skal jeg sette det. Og svart ull! Nå kan jeg ikke se. Ikke regner eller noe. Det er bra.
da skal jeg jage mot dette. De som ikke står stille når jeg kommer, de dør. Seriøst! Glemte jeg øksa mi nå. Bru! Du, altså. Du flott, altså. Glemte jeg øksa mi. Jeg visste jo at jeg ikke hadde jeg skulle hogge tre, da. Jeg trodde jeg bare skulle drepe dyr, liksom. Skulle dogge litt stein da, eller ting, liksom. Ja. Nå jeg føler at jeg litt tørst. Som et glass vann. Ok. Jeg tror det vann det der. Det er hvertfall ikke sånn farlig vann der. Det er det jeg drikker hele tiden. Oi. Masse vann.
så steile. Litt tida. Kom da, litt. Kul. Jeg har tatt på min tunne. Det er bra. Litt bra med veldre. De er det braeste. De er veldig bra. Jeg tror som er litt dårlig, så tre. Tre er litt bra å bygge ting. Det er det man bygger mest av, med tre. Med stein eller tida. De er bare laget man... Ja. Nå må jeg si da. De er ting. De er ting, de er så hård, de er... Ja. Oi. Oh my god, så du? Jeg døde! My god. Oi. Ok, jeg bare lover meg fucking nysen. Jeg vil ikke tre. My god. Oh my god. Oh my god, ass! Oh la la! Wow! Kom og hoppe! Daskene! Mister nesten alt i skyttene, mister alt i skyttene. Kan det gå, liksom? Oh my god. Jeg må ikke finne de, ja! Så er det klipp om, så måtte jeg gjøre det. Måtte, det er aldri måtte. Nå ser jeg noen tre her. Nå ser jeg noen tre her som er der. Fanger.
2003. Så skulle jeg ha det en del bilder. Thank you.
dem. Å, jeg er jo sikker. Det går an. Skal jeg drikke det? Å, det koka. Husker du det? Han kunne ikke løpe. Jeg vet ikke helt hvorfor vi kunne løpe. Dere? Hvis dere vet det, send det på YouTube! Se det, hvis dere ikke... Skriv det på nytt. Hvis ikke... Oi. Hvis dere vet det, send det ut på YouTube! Så får jeg se på det! Så... Send det på YouTube, hvorfor ikke jeg kan gå og løpe der? Ikke gå, men løpe! Hvis dere gjør det, så skal jeg sende ut mange videoer til! Og det mener jeg! Oi, så dere? Det var egentlig veldig rart at jeg ikke kunne løpe der. Hvis dere vet hva man kan gjøre med dette her, send ut på YouTube! Oi! Hvis dere vet hva det der er, ikke send ut på YouTube, for nå vet jeg hva det er. Så bare glem å sende ut på YouTube. For jeg bare drømmer om at dere kan glemme det, at dere ikke trenger å sende det ut på YouTube. For nå husker jeg hva vi kan gjøre. Vi kan finne ting i det!